Og det ble 8 feil. Inne på banen har vi fått start nummer 12, Nina Lindbakk for Biggles. Dette er etter Indotto og dansvise. Eierhesten er Eva Lindbakk. Vi ber start nummer 13, Marie Skram Enholm og 14, Kristine Seierstad holde seg klare. Vi skal børste Nico. Og det ble 0 feil. Startsignal er da gitt for start nummer 13, Marie Skram Enholm og Bertrand Titt. Dette er en hingst etter